Evangeliet etter Lukas. Jesus blir født. I de dagene let keiser Augustus lysa ut at det skulle takkes manntal over hele verden. Dette var første gangen de tok manntal, og det hendte medan Quirinius var landshovding i Syria. Da for alle heim, kvar til sin by, og skulle skrive seg i manntalet. Også Josef drog da fra byen Nazaret i Galilea og opp til Judea, til Davids byen, som heter Betlehem, for han hørte til Davids hus og ett, og skulle skrive seg der, sammen med Maria, som var lovet bort til ham. Hun ventet da barn. Og medan de var der, kom tida da hun skulle føde. Og hun fikk sønnen sin, den første fødde. Hun sveipte han og la han i ei krubbe, for det var ikke husrom for dem. Det var nokre gjetarar der i området som stod ute på marka og held vakt over flokken sin om natta. Med eit stod en Herrens engel framfor dem, og Herrens herligdom lyste kring om dem. Da vart de gripne av redsle. Men engelen sa til dem, «Vær ikke redde. Sjå, jeg kjem til dykk med bå om ei stor glede, ei glede for hele folket. I dag er det født dykk en frelsar i Davids by. Han er Messias, Herren. Og det skal de ha til teiken. De skal finne et barn som er sveipt og ligger i ei krubbe. Brått var det en stor himmel her, sammen med engelen. De lova Gud og sång. Ære være Gud i det høgste, og fred på jorda blant menneske Gud har glede i. Da englene hadde farat ende til himmelen, sa gjetarene til hverandre, «Lat oss gå inn til Betlehem og sjå dette som har hendt, det som Herren har kunngjort for oss.» Så skunda de seg dit og fann Maria og Josef og det vesle barnet som låg i krubba. Da de fikk sjå det, fortalde de alt som hadde vært sagt deg om dette barnet. Alle som høyde på undra seg over det gjetarane fortalde. Men Maria gjøymde alt dette i hjertet sitt og grunna på det. Og gjetarane vende attende. De lova og prisa Gud for alt de hadde hørt og sett. Alt var slik som det vart sagt deg.